Bjørn og Reidar har tatt opp vennelån og kjøpt leilighet sammen. Dermed kom de raskere inn på boligmarkedet enn de ville fått til alene. Før de flyttet sammen, gjorde de noe viktig. De snakket seg gjennom alt fra eierbrøk til framleiemuligheter og hva de skal gjøre den dagen de flytter ut. Når de var enige, samlet de alt dette i en sameiekontrakt fra Justify. Utgifter for fellesen. Når matvareprisene steg, ble de stresset og droppet sparing. Men det er jo en dårlig idé. Heldigvis er det enkelt å endre kontrakten. Ny samboer? Jo da, her har de tenkt på alt. Når du skal eie bolig sammen med en venn, er det lurt å bli enig om de viktige tingene på forhånd. Få det inn i en digital sameiekontrakt fra Justify. Det er både enkelt, trygt og smart.